Kjære landsmøte, nå ga Knut dere mange svar, mange gode svar. Jeg vil stille dere et spørsmål. Hva er det vi alle bruker år på å bygge opp, men som vi kan miste i løpet av sekunder? Og her tenker jeg ikke på aksjekapital eller fond. Svaret er tillit. Den sosiale kapitalen som kalles tillit. Tillit tar det år å bygge opp, men det kan mistes i løpet av sekunder. Og det gjelder enten man er stinn av gryn eller ikke. Trenger vi en debatt om integrering? Svaret er ja. Men bare dersom debatten bidrar til økt integrering. For det er viktigere å drive aktiv integrering eller å diskutere integrering. For vi vet hva nøkkelen til vellykket integrering er. Det er norsk språk. For integrering forutsetter kommunikasjon. Kommunikasjon forutsetter felles språk. Integrasjon er fellesskap, og fellesskap er kommunikasjon. Nå skal innvandrere få 600 timer i norskopplæring, og det er bra. Men for mange språkgrupper er det for lite. Få av oss som er her klarer å lære fransk på 3 måneder, og fransk vil være regnet som en europeisk dialekt, sammenlignet med den avstanden som det er mellom enkelte innvandrerspråk og norsk. Vil vi integrering, må innvandrere få norskopplæring til de forstår og behersker norsk. Nesbøen Kobala Agbota, som hadde glimrende innlegg fra denne talestolen i går, demonstrerte hvor viktig språk er for en vellykket integrering. Tror det er lei, men jeg er også da et eksempel på vellykket integrering. Jeg var ikke klar over det før jeg hørte et innlegg fra Bente fra Oslo i går, som stilte spørsmål om Bergen egentlig er en del av Norge. Jeg trodde jeg var innflytter til Bergen, men jeg forstår at jeg nærmest er betraktet som en innvandrer. Men det har altså gått bra, og årsaken er helt klart, jeg kan språket. Og i Bergen er det enklere når du kan si byen er Bergen, og Bergen og laget er brann, og gullet skal hjem, da er du integrert. Det siste med gullet, det er da mer, skal vi si, nå er det tanken som gjelder mer enn akkurat realitetene. Vår største utfordring her og nå er finanskrisen. Den tømmer ordrebøkene i norske eksportbedrifter, men også i norske attføringsbedrifter. Det betyr mindre inntekter og mindre aktivitet, men det er kø ved døra til attføringsbedriftene. Det er mange som vil inn, og attføringsbedriften vil omstilling fra produksjon til opplæring. Regjeringen sier den har bevilget penger, men slik oppleves det ikke i attføringsbedriftene, og disse skal bedriftene skal kunne åpne døra, må NAV åpne lommebøkene. Her er det behov for et skikkelig påtrykk i forhold til NAV. Attføringsbedriftene kan og vil, det er tusenvis av mennesker som vil og kan ha opplæring, nå må NAV vise at de kan og vil det også. Og noen vil si at det er på tide. Takk.